Velkommen nok en gang til Akk Oi Vei Jødepodden, podcasten der jeg, Nina Grünfeld, sammen med gjester og venner snakker om livet og andre aktualiteter, men sett med et jødisk skråblikk. Hei Nina. Hei. Velkommen til meg og Jødepodden. Hei Nina. Hei Nina. Du, det her begynte jo med at jeg hørte deg på Drivkraft. Ja. Og syntes at det bare var helt hysterisk morsomt. Og så tenkte jeg at du vet ikke om det selv, men du er jødisk. Det er veldig morsomt også. Jeg ble jo glad for å høre det da. Ja, hvorfor det? Fordi at jeg har alltid interessert meg for jøder altså. Jeg vet ikke. Men jeg tror det har noe å gjøre med at da jeg var liten så hadde vi masse sånne krigsbøker i hylla. Mm. Og så var det 2. verdenskrig. Og så var det på grunn av det, tror jeg. Men jeg vet ikke altså. Jeg tror jeg leste om noe sånn flyktning... Altså Toya, har du hørt om henne? Flyktningepiken Toya eller noe sånt? Ja, det klinger et eller annet bak. Ja, det var en film fra, jeg tror, 1948 eller noe sånt. Mm. Som handlet om en flyktning. Og så jeg den, og så tror jeg det bare vokste. Og så ballet det på seg, og så leste jeg masse jødiske forfattere. Ikke fordi de var jødiske, men fordi de hadde en sånn stil som appellerte til meg. Mm. Som kanskje du var... Altså, jeg vet ikke hva som kom først, ikke sant? Og nå, altså nå i det siste, det har egentlig ikke noe med dette å gjøre, men nå i det siste har jeg fått dilla på sånne hasidiske jøder på YouTube. Så da sitter jeg og ser på sånn sabbat, preparing of sabbat og sånn. Altså jeg helt besatt. Men og, hvorfor det? Fordi jeg synes det så utrolig interessant med sånne samfunn. Ja. Men spesielt med den gjengen her. Fordi jeg så jo, jeg var i New York for noen år siden, og da så jeg Williamsburg, så fikk jeg helt dilla på å gå rundt der og kikke på dem, ikke sant? Med disse her svære kringlene rundt hodet. Ja. Og de ser jo så rare ut. Ja. Og de har, og de sånne bittesmå, de ganske små, og så de veldig unge når de har 3 barn. Ja, ja. De begynner også, kjempetidlig, vet du. Ja, de begynner tidlig, begynner de 19 og sånn, ikke sant? Ja, med, før det og innom, ja, ikke sant? Og mennene går ved siden av oss, og begge ser ut som 2 små barn som leker familie. Og så har mennene sånne høye hatter og krøller. Streimel heter det. En streimel, ja. Det er sånne pelshatter. Ja, ja. Så nå sitter jeg og ser på dem da, med bryllups, hvor det sitter masse sånne menn i sånne svære arenaer. Mm. Med alle disse hattene, så sitter de sånne bølger fra side til side. Og så det bare menn, fra liksom 0 til 120. 50 år gammel, ikke sant? Ja, ja. Og så kommer det, og dette skjønner jeg enda ikke hvorfor, og det må jeg selvfølgelig bare google. Men det kommer altså, plutselig en lang, og så det et bryllup, men det ingen spor av noen kvinner. De på hver sitt side, ja, jeg vet det, festlokalet. Ja. Og så kommer det, plutselig så står det en brud midt ute der, og alle mennene danser rundt henne, men hun står helt stille. Ja. For hun skal ikke danse da, tydeligvis. Og så det et eller annet med at han har en sånn tau som han driver og holder i, som hun holder i. Og så det en gammel mann, det ikke brudgommen, det en sånn gammel sånn eldsteaktig person, som står og danser og synger på en sånn veldig sånn, hypnotisk måte. Og dette sitter jeg og ser på, det ikke for så opp. Det jo helt absurd. Men jeg vet ikke hvorfor mannen min kommer inn og sier, sitter du der og ser på de der... Altså de jødene igjen. Du vet, jøder sørger jo, det er så mye å sørge over, og selv i bryllupet så skal du jo sørge over tempelet som ble knust, og mannen tramper jo på et glass, ikke sant? Ja, ja, ja. Som også til minne om dette tempelet som ble ødelagt i år 70 etter Kristus, romerne. Og det jo på en måte starten på jødenes diaspora da, hvor de flykter ut. Men jeg var og filmet et hasidisk bryllup i Manchester en gang, og da holdt de akkurat på sånn som du beskriver der. Og da satt de mange timer, bruden og brudgommen, og gråt og gråt og gråt, fra sånn type midnatt og utover. Og da sitter kvinnen inne på mannssiden, altså bruden. Mm-hmm. Og nøyaktig hva som det teologiske i det, altså det religiøse, det jeg litt usikker på. Men det altså selv i gledens stund, så det all grunn til å sørge. Og det her jeg tenker, Nina. Det kjenner meg, Jenny. Dette kjenner du deg, Jenny. Fordi vi er jo ikke her for å ha det morsomt. Nei, vi ikke det. Nei. Nei. Som din siste bok heter. Og jeg tenker jo at sant, den for meg det er en sånn veldig jødisk titel for meg. Vi jo ikke her for å ha det morsomt, og livet jo dypest sett bare veldig, veldig tragisk. Mm. Og full spredning, det jo også katastrofe. Mm. Det jo det, og for ikke å snakke om nei og atter nei. Ja, ja, ja. Altså, så dine titler... Oppløsistemøter. Ja. Så det var da jeg tenkte at du har jo et eller annet, i hvert fall i dine bøker da, en tilnærming til livet og det eksistensielle. Altså du har utrolig mange eksistensielle spørsmål hele tiden. Dine karakterer, de baler jo med så mange eksistensielle spørsmål. Ja, det gjør de. Ja, og, det gjør jeg jo da. Ja. Ja. Betyr det at det egentlig dypest sett så er karakterene dine deg?
Ja, det de nok. Ja. Men det klart at jeg mener jo noe på mandag og noe helt annet på tirsdag. Så jeg vil ikke feste meg for mye til mine egne karakterer. Men det klart at jeg bruker veldig mye meg selv når jeg holder på. Også når jeg skriver om en mann, ikke sant? For jeg synes ikke det så vanskelig egentlig å tenke seg inn i hvordan det å være mann, da. Mm. Så, men jeg bruker jo masse meg selv. Altså i Nei og Atter Nei så var jo alle tre karakterene egentlig meg. Mm. Selv om de var veldig forskjellige da, og hadde forskjellige liksom, stilling i denne konflikten. Men jeg har jo vært på alle disse, i alle disse situasjonene. Jeg har jo vært, ikke sant? Jeg skal ikke gå for mye med detaljer her, altså, men jeg har erfaringer da. Ja, jeg har første og annonserfaringer med ganske mye etter hvert. Ja. Så, ikke sant? Og noen ganger så kan man jo føle at man har gjennomgått ting uten å egentlig ha opplevd det. Ja. Fordi... Men det fordi vi mennesker dypest sett bare mennesker, at dette med kjønn og alt sånt ikke så viktig egentlig? Nei, jeg tror det, men det klart at det noen ting som ligger der, som biologi, som forsterket av kultur og omvendt, ikke sant? Mm. Så det klart at det en del eksistensielle grunnbetingelser som kanskje fra begynnelsen av forskjellige da, mm. på en eller annen måte, ikke sant? Med at kvinner kanskje... har, altså det jo dette med reproduksjon, ikke sant? Vi ikke her for å ha det morsomt, vi her, da tenker jeg at svaret vi her for å overleve først og fremst, og så blir fler, ikke sant? Og i det reproduktive da, så har jo selvfølgelig menn og kvinner forskjellige roller, og det mener jeg, og mange med meg, påvirker veldig mye annet også. Mm. Og det synes jeg ganske sånn forsonende å lese om, fordi at da blir ting ikke så ufattelig da. Mm. Så men jo det mye som vi toucher jo altså menn og kvinner vi toucher jo borti hverandre hele tiden. Det er mange menn som mer kvinnelige enn kvinner og vice versa. Ja, ja. Selv om de heterofile og gift og alt det der. Men så jobber du jo selvfølgelig veldig mye innenfor det humoristiske universet og det vi jøder vi liker jo å tro at det vårt univers da, selv om vi gråter også i bryllup. Mm. Men det noe der altså kunne du ha skrevet annet enn den type satiriske formen har du gjort det altså det ditt univers altså for det første så synes ikke jeg at jeg skriver satire nei fordi jeg synes at jeg skriver jeg synes ikke jeg overdriver jeg synes at virkeligheten mye verre enn det jeg skriver og det har jeg bevis for så og i begynnelsen når jeg skrev så skrev jeg og når jeg skrev ting rett fra virkeligheten så sa redaktøren min at jeg måtte dempe det for det var for utrert ikke sant mm. og det har jeg jo tatt med i boka også ja så det jo det Knut din hovedperson får høre av sin redaktør. Ja, ikke sant? Fordi hvis du skal skrive om virkeligheten, så må du kna den og dempe her og kanskje, ikke sant? Du må lage et narrativ, ikke sant? Mm. Mm. Men det veldig mange, så alle, unntatt meg, sier at jeg skriver satire. Så du i godt selskap, ikke sant? Men det en fornærmelse? Nei, absolutt ikke. Men jeg bare mener at det feil. Altså, det men ikke kan ikke satire være virkelighet eller alvor? Altså... Jo, satire opplever jeg som noe som litt sånn revy eller litt sånn overdrevet da, mm. at det satt på spissen mm. For å illustrere et poeng, ikke sant? Men du enig at du skriver morsomt? Ja, men det enig. Fordi virkeligheten morsom da, eller? Ja, jeg synes virkeligheten utrolig morsom. Ja. Og jeg har en veldig mørk sans for humor, sånn at jeg ler kanskje der hvor andre ikke vil i ledd da. Ja. Ikke sant? Og det har jo vært litt sånn problematisk noen ganger, fordi at da får man litt sånn stempel at du flykter fra følelsene dine, du bare ler vekk alt og sånn, ikke sant? Men det jo ikke det som poenget. Poenget jo å prøve å overleve da. Ja. Prøve å liksom... Og det veldig jødisk, ja, det sier jo vi alltid, ikke sant? At ja. For å overleve i en så tragisk verden, så må man jo ha humor og le. Ja, man må jo det. Jeg skjønner ikke hvordan folk klarer seg uten det, ikke sant? Ja, og det å lese din bok da, det virkelig, det her en sånn klisjé, en god latter forlenger livet. Siste boka di har definitivt forlenget mitt liv. Ja, men det hyggelig, veldig hyggelig å høre. For sånn det når jeg skriver, ikke sant? Jeg prøver ikke å være morsom. Men derimot så har jeg ganske mye sånn negative følelser når jeg skriver, men når jeg leser gjennom dette på, så kan jeg ofte lese og jeg griner selv. Ikke sant? Av meg selv. Det fantastisk at du ler av din egen tekst. Ja. Mm. Jeg kan jo sitte noen ganger og skal skrive foredrag, og da må jeg lese gjennom de gamle bøkene, og da blir jeg ofte sittende og lese og le av gamle bøker som jeg selv har skrevet. Så det jo litt morsomt da. Nå slår det meg plutselig og lurer på om du så heldig at du har den opplevelsen som jeg har innimellom, nemlig at du våkner av at du ler noe som så morsomt at du ler. Ja. For da ligger man sånn i sengen, så ligger man sånn,
ja, for man blir litt sånn innestengt. Ja, så ja. Kjenner du plutselig at du våkner og tenker, hvorfor ligger jeg her og rister? Jo, det jo sånn med, fordi jeg har det så gøy, jeg ligger og ler. Har du opplevd det noen gang? Ja, det har jeg faktisk, ja. Ja, ja, ja. Men du, jeg tenkte at for å bare sette liksom deg og ditt, ditt tidligere liv litt i perspektiv, da, som også gjør det, synes jeg, veldig morsomt å ha deg her, det jo noe du skrev til meg på Messenger før du skulle komme, nemlig om din barndom med veldig radikale, riktig nok foreldre fra borgerskapet, men som ble selvproletarisert og radikalisert. Ja, altså de ble radikalisert, men ikke selvproletarisert. Ok. Neida, faren min var arkitekt hele tiden. Ja. Ja. De gadde ikke å bli selvproletarisert, kanskje? Nei, de var ikke så gærne, for å si det sånn. De Nei. Var liksom blant bare de som var med noen år, og så slutta de. Men de var jo så gærne at du var på sommerleir på Trommøya under dekknavn. ja, de var gærne nok til det. ja, gud av meg. Og der ja. Lærte dere PLO-sanger. Ja da. Ja. Husker du noen av det? Ja, mange. Skal jeg synge? Vi tar det til slutt. Nei, jeg tror ikke jeg skal synge. Da kommer jeg bare til å ligge våken i natt og angre på det. fordi du ikke kan synge, eller fordi du tenker at det blir feil å synge PLO-sanger på Jødepodden? Nei, fordi jeg ikke kan synge. Okay. Jeg regner med at det helt innenfor. ja. Ikke sant? Jeg tror det hadde vært verre å synge... Shalom Aleichem I PLO-sammenheng, for å si det sånn. Men du skrev jo også at du har vært I Israel en gang. Ja, jeg har vært I Israel, I Tel Aviv og Jerusalem. Og at jeg synes du var spennende. Ja, veldig. Og helt utrolig. Altså, jeg har jo vokst opp med dette kartet med over Gneseretsjøen og ikke sant? Alle, altså, nå husker jeg, nå har jeg selvfølgelig jernteppet, men det var masse andre sånne, Nazaret, ikke sant? Masse sånne navn som jeg har vokst opp med på et sånt gammelt kart. Ikke sant? Som læreren dro ned. Og så var det liksom Jesus og tempelet og farisere og ja. Samaritan, den gode samaritan. Ikke sant? Alt dette her har jeg vokst opp med. Jeg har vokst opp med kristendomsundervisning. Ikke sant? Og det handlet jo veldig mye om Israel. Sånn at når jeg kommer ned dit, så det jo veldig sånn barndom. Ikke sant? Som jeg plutselig, oi, dette jo det stedet. Ikke sant? Og Golgata og... ja, Getsemane ja, ja, ja. Og Betlehem. Ja. Jeg fikk jo helt sånn frysninger, selv om jeg ikke spesielt religiøs, så fikk jeg jo helt frysninger av å gå der, selv om jeg skjønte jo at dette her jo ikke akkurat de brosteinene som Jesus gikk på. Nei, så, men så jo, noen av dem jo faktisk, de bygningene jo faktisk ja, så gamle, deler av det. Ja. Så det helt magisk å være der, synes jeg. Ja. Helt magisk. De gamle murene og alt dette her. Ja, ja. Ja. Det utrolig altså. Men ja, kunne du tenkt deg å reise tilbake da? Ja, jeg har veldig lyst til å reise tilbake, men jeg må jo følge litt med på sånne konflikter og sånn. Sånn at hvis det mye rot, og, altså hvis det mye, så jeg ikke noe spesielt sånn eventyrlysten der. Nei. Sånn at hvis det veldig mye... Du ikke sånn risikoperson? Nei, altså jeg en eventyrer, men ikke på sånne livstruende situasjoner og sånn. Ja. Altså jeg tar gjerne, jeg tok toget til Tyrkia en gang for eksempel, for noen år siden, og det var jo kjempegøy. Mm. Men hvis det mye... Og det jo noe med å være turist og komme et sted hvor folk har nok med seg å sitte. Ikke sant? Det også litt sånn guffens I seg. Så hvis det mye... Nå det jo valg der og sånn, ikke det? Eller det jo, det akkurat vært. Han gærne Netanyahu har jo kommet til makten igjen. Åja, oh, ja, akkurat. Han sånn ganske høyrevidig, han ikke det? Ja, ja. Han jo den som har vært ledet I Israel nå gjennom mange, mange år. Jeg tror han frem til nå, eller I ferd med å bli den lengst sittende statsministeren faktisk I Israel. Ja. Og nei, han jo en det sikkert mange som vil være uenige med meg I det men han jo en veldig høyrekonservativ opportunist, populist han passer fint hånd I hånd med mange andre politikere vi ikke så glad I for tiden ja, som Trump og Ja, altså han, ja da, de passer, jeg tror nok de passer ganske bra sammen. Han jo også tiltalt for korrupsjon, så det også veldig spesielt at de nå setter inn igjen en politiker som ligger under, og som har vært I, det har vært masse rettsaker. Han litt sånn Berlusconi, det korrupsjon, ja, ja, ja. Og det seksuell trakassering. Og, og så inngår jo han I allianser med disse ultraortodoxe. Ja. Så Israel jo et interessant land, fordi til tross for all konflikter og alt mulig, og dette jo selvfølgelig også store diskusjoner, om, så mener jeg at du kan ikke si annet enn at det tross alt et demokrati der, og så det selvfølgelig en del palestinere eller palestinsk befolkning som vil oppleve noe annet, og det for seg med rette, vil jeg også mene. Men det også palestinsk parti som sitter I Knesset, som den israelske parlamentet, stortinget deres,
og som også har vært med I koalisjonsregjering. Det et utrolig komplekst samfunn, mm. Med konfliktnivåer på utrolig mange nivåer, og likevel fungerer det tross alt. Noen mm. betaler en høyere pris enn andre, og mange av dem palestinere. Men de har en blomstrende økonomi, de har et mangfold som ikke finnes noe annet sted I verden. Ja. Det et, I hvert fall deler av Israel, Tel Aviv et sted hvor du kan være åpent homofil. Ja. Det det eneste stedet I Milsomkrets, altså. Ikke sant? Ja. Så det et spennende land, og det et mm. land man kan reise tilbake til tusenvis av ganger, fordi du blir aldri ferdig med det. Og det jo vår vestlige kulturs vugge, ikke sant? Mm, det jo det. Vår kulturarv jo, jo derfra. Mm. Ja, jeg vil veldig gjerne tilbake dit. Siste var så utrolig... Det som du sier, det veldig sånn... Det fungerer, da. Og mm. de har funnet opp en masse ting også. Det masse ting som kommer fra Israel, ikke sant? Det jo et veldig sånn blomstrende sted, da. Ja, store på teknikk og... Altså teknologi og ikke sant, store på våpen, selvfølgelig. Mm. Våpenindustri og våpenteknologi. Sikkerhetsteknologi, mm. mye sånne ting. Men du, I ditt univers da, jeg har litt lyst til å snakke om boken din, mm, fordi jeg på en måte så fylt av den, og jeg synes den så utrolig morsom. Jeg snakket med, jeg var ute med to veninner I går så på teater, vi en sånn teaterjentegjeng da, og da sa de at de skulle spare den som sånn snadder til romhjulen. Det jo veldig hyggelig å høre. Det jeg tenker om deg da, som jeg synes utrolig gøy, sett fra et mer sånn dramaturgisk filmperspektiv, som blant annet min bakgrunn, det at du helt rå på å forsvare karakterene dine. Ikke sant? Altså, du lager jo, jeg pleier som dokumentarist å si at virkeligheten mye større enn fiksjonen, og derfor så virkeligheten spennende. Det det jeg sier. Ja, det jo det du sier. Mm. Og du, dette jo en bok som handler om en mann som blitt utsatt for et hva skal man kalle det, et overgrep I en annen forfatters virkelighetsroman. Så det en ganske sånn, du går jo hardt I verks, eller du går hardt ut mot virkelighetslitteraturen. Så mitt første spørsmål men egentlig din bok virkelighetslitteratur også? Ja, på mange måter den jo det, men det kommer an på hvordan du definerer. Det jo ikke en selvbiografisk bok, dette her. Nei, og du oppgir ikke andre menneskers autentiske navn. Nei, og det jeg skriver heller ikke om, altså det jeg skriver om har skjedd, men ikke nødvendigvis der og da I den sammenhengen, ikke sant? Mm. Men jeg skriver jo ikke om marsbordet, jeg skriver jo om her og nå. Mm. Jeg skriver ikke om fortiden, ikke om fremtiden. Det her og nå jeg skriver om, ikke sant? Med alt det vi opplever nå. Mm. Og det noe det meste har jeg opplevd selv. En del ting annenhåndsberetninger, men veldig mye har jeg opplevd selv. Men jeg kan ikke si hvordan og hvorfor og sånn, for da utleverer jeg folk, ikke sant? Mm. Og det jeg ikke interessert I å gjøre, for det ikke det som poenget med denne boka her. Men det noen som vil lese den og tenke, shit, dette meg? Skal vi si, jeg håper det. Og så kunne de skammet seg litt, nei da. Altså, det jo... Jeg har jo vært på foredrag som angivelig skulle handle om noe, ja. Og så... handler det om noe helt annet, ja. Fordi det mange arrogante mennesker der ute som veldig godt vant, som har navn, store navn, som gjør at de kan gjøre hva de vil. Tillate seg bare si I at... I kulturlivet. Ja. Ja. Og da sitter man der da, og ergrer seg, ikke sant? Og så ser man seg rundt, og så sitter alle sånn og smiler sånn høflig, og liksom, fordi at alle... Ingen vil på en måte, alle vil være på parti med det vedkommende som står på talerstolen. Mm. For det en eller annen person med makt, mm. som ikke erkjenner at vedkommende har makt. Mm. Skjønner du? Ja, ja. Den koketeringen der mm. blir jeg veldig provosert av. Altså, når du ikke leverer, når du skriver på programmet at det skal handle om A, og så lager du noe om K eller M, mm. ikke sant? Og så skal alle bare godta det. For at hvis du sier fra, så som hun der stakkars dama som hadde tatt toget helt fra Oslo denne dagen ens æren, da blir du dritt ut, for da du ikke tolerant. Ja, men det, og det tenkte jeg akkurat på, for det mitt oppfølgingsspørsmål. Fordi dette jo da en scene I boken, ganske langt ute, under litteraturfestivalen I Lillehammer, hvor det kommer altså en litt sånn hotshot forfatterstjerne, og mm. bare bestemmer seg for å snakke om noe helt annet enn det som annonsert. Og så det da et menneske som du sier, som reiser seg opp. Det menneske, kunne det vært deg? Hadde du våget å gjøre det? Ikke på det tidspunktet jeg opplevde dette her, for å si det sånn. Nå hadde jeg heller ikke gjort det, men det en helt annen grunn til det, fordi at nå ville jeg ikke... Ja, kanskje jeg hadde gjort det nå, altså. Nå kom jeg plutselig på, faen, jeg kanskje hadde gjort det. For at nå begynner jeg å bli sånn gal gammel dame, ikke sant? Som sier at folk må ta ned beina fra setetrikken og sånn. Jeg tar liksom ikke 5 øre for å
hisse meg opp i offentligheten nå. Nei. Og det jo litt skremmende. For da plutselig så har du blitt en gærne dama, ikke sant? Men jeg tenkte på det fordi at det et sted I boken, husker jeg ikke nøyaktig hva det men som handler om at han Knut da, som hovedpersonen heter, han blir så forbannet fordi folk ikke tør å si fra til andre folks unger når de oppfører seg dårlig. Ja, ja. Og så hadde jeg en hendelse her utenfor huset mitt I gata, hvor det kommer to gutter som helt klart går på ungdomsskolen nede på Marienlyst, og så har de med seg en sånn... ståsykkel. Hva, ja. Hva heter det? Sparkesykkel. El-sparkesykkel. Ja. Og så bare hører jeg, jeg står og driver raker I hagen, og så hører jeg at han skriker fitte, fitte, jævla fitte. Så tenkte jeg, herregud, hva dette her for noe? Går ut, og så kaster han fra seg denne sykkelen midt I veien, der hvor det sykkelbane. Okay. Og jeg ble altså så komplett rasende. Og så sier jeg, den skal vel ikke ligge der? Og så sier han, ja, den, ja, og så sier han, ja, men den ikke noe mer batteri. Og så sier jeg, men da får du vel plukke den opp da, og sette den et sted som ikke I veien for andre mennesker. Og så tar han den opp, men da setter han den rett utenfor min port. Ja. Hvorpå jeg blir enda mer rasende, du vet, jeg kjenner at jeg holder på å miste helt forstanden. Og så ja, sier jeg, men der skal den vel heller ikke stå. Sånn skal det være. Og så begynner han å argumentere med meg. Og du vet, da blir jeg så rasende, så jeg bare står og skriker, du skal ikke argumentere med meg! Nei. Ja, det veldig bra. Og så gikk han. Og da tror jeg faktisk han, jeg tror han tok det til seg. Og så tenkte jeg, jeg tror ikke det så mange som har sagt det fra til han. En gang så var jeg på treningsstudio for noen år siden, og så sitter disse gutta som to meter høye og to år gamle I hodet. Og så, de kanskje 18 eller 15 eller sånn, ikke sant? Jeg aner jo ikke, jeg skjønner jo ikke hvor gamle folk lenger, men de I hvert fall voksne nok til å gå på do selv og sånn, ikke sant? Mm. Og til å være på et treningsstudio alene. Mm. Og så sitter de og okkuperer treningsapparatene mens de sitter og scroller på mobilen, ikke sant? Mm. Og så sier jeg, kan jeg få gå... eller jeg irettesetter dem på en eller annen vennlig måte da. Mm. Og da skvetter de, liksom. Det liksom helt sånn... Ja, altså... Fordi at før I tiden så var det sånn at du kunne kjefte på andres unger, Og da var foreldrene takknemlige for at du hjalp til med oppdragelsen, ikke sant? Mm. Og så fikk ungene kjeft etterpå fordi de hadde oppført seg dårlig I offentligheten. Mm. Men nå det jo ikke sånn. Fordi at nå det jo sånn at foreldrene på ungenes side uansett hva de sier, ikke sant? Ja, ja. Og hvis rektor skal ha de inne til en samtale, så kommer jo foreldrene med advokat. Henne jo på, I Oslo Vest I hvert fall. Ja, ja, ja. Nei, ja, både du og jeg, vi rett akkurat like gamle. Vi får påta oss jobben å være hun litt strenge nabokjæringa som sørger for at verden går videre på rett hjul, rett kjøl, holdt jeg på å si. Ja, vi må gjøre det altså. Noen må jo gjøre det. Altså det som gøy da med Knut også, det jo veldig personlig, men det fordi at Knut, alle menn på min mors side heter Knut. Ja. Min bestefar og min onkel, og det nå I 10. generasjon, min fetter I USA, og hans sønn og etter hvert sønnesønn heter da Knut, og det ikke så lett å hete I Amerika, men Knut jo et veldig fint navn. Hvorfor har du valgt deg Knut? Altså, jeg veldig opptatt av at navnene skal være så nøytrale som mulig. De skal heller ikke være sånn påfallende nøytrale, men jeg må gå inn på SSB, og altså statens statistisk, hva heter det, statistisk sentralbyrå, og finne navn som lå liksom 3-4 på lista på det, I det året hvor jeg tenker at hovedpersonen født da, ikke sant? Ja. Men så tenkte jeg, ok, Knut Hamsun, og han heter jo Knut Pedersen, så da blir det Knut Pettersen, men Knut A. Pettersen, for å undersøke dette her med lange navn, som han og jeg irriterer oss over. Fordi at jeg jo grafisk designer, og har jobbet I en avis som desker, og da det sånn at når folk heter 14 navn etter hverandre, så blir alt mye lengre enn det trenger å være, ikke sant? Når du ikke bare skal ha både moren og faren din sitt navn, men også ha med mellomnavnet og noe du har funnet på selv. For eksempel Knutsdotter. Ja, du har to navn, jeg må bare lese de opp, de helt fantastiske. Ja. Det da han som gift med Knuts ekskone, Terje Bjarne Lund Pedersen Johansen. Det der jo helt normalt. Vi reagerer ikke på det lenger, vet du. Men I gamle dager så ville han jo vært initialer. Ja. For å spare litt tid. Ja, og så har du da også Kirsten Margrethe Solveigsdatter Brette Vill Pålsgaard med to A-er. Yes, ja. Men det der jo også, det har jeg googlet for å passe på at ingen faktisk heter det. Ja. Men det der også helt normalt. Ikke sant? Du reagerer jo ikke på det når du ser. Men hadde en fortidsmenneske, for eksempel en person som levde for 70 år siden, som var like gammel som oss for 70 år siden, kommet hit I fremtiden og sett hvordan vi holder på nå, hvordan vi breier oss på så mange måter, så ville han eller hun reagert på akkurat det der. Altså. For du synes at det det man gjør, man breier seg litt. Vi breier oss så enormt. Har du ikke sett det? Altså, vi gjør jo det. Ja, nå det individet skal breie seg. Ja. Og en ting menneskerettigheter. Det jo ingen som mot menneskerettigheter.
Men det har gått helt sånn av skaftet nå da. Ja. At vi skal, altså individet skal blomstre i all sin prakt. Men du litt sånn ny moralist nesten. Nei, jeg gammel moralist. Men du må jo få veldig mye sånn tilhengerskarer i noen, hva skulle man tro, noen litt sånn kanskje kristenreligiøse, sekteriske eller asketiske miljøer da? Ja, ja, kanskje det. Kanskje det dit jeg på vei. Kanskje det derfor jeg sitter og ser på dere hasidiske jødene, ikke sant? Ja. Fordi jeg kjenner meg tiltrukket av det der litt sånn ortodoxe, liksom. Ja. Masse regler, masse greier, med to vasker. Altså det synes jeg litt tullete med sånn kosher og sånn, for det virker litt sånn tvangsnevrotisk på meg. Ja. Men det veldig mye av det de gjør som virker tvangsnevrotisk på oss moderne mennesker, ikke sant? Mm. Men samtidig så det noe med det som tiltrekker meg, fordi det veldig få som forlater de samfunnet her, ikke sant? Fordi at det så tett, og det så mye som, det så mange behov som blir dekket da, i disse samfunnene, ikke sant? Og de lever jo visst nok lenge også, tror jeg. Eller det vet jeg ikke. Jo, det vet jeg ikke rent sånn statistisk, men du vet, jeg tenker faktisk at du passer, eller din virkelighetsforståelse, jeg skjønner veldig godt at du blir fascinert av det, fordi at det hasidiske livet handler jo stort sett om bare å følge 500 og noen av 50 regler, eller hva det hver eneste dag. Det veldig mange høytider i jødedommen, og de holder jo alle sammen, så annenhver dag omtrent en høytid, og med det det jo nye regler. Mm. Så du får ikke tid til å tenke på hvor vanskelig det å være menneske. Ikke sant? Du får egentlig nok med bare å leve livet ja. og få disse ungene, og ja. Få dem til å få sine unger. Ja. Fordi vi har jo så mye tid til å... Du veldig opptatt av navlelo, du ikke det? Men jeg hørte at du sa det et eller annet sted. Nei, jeg ikke det, men jeg blir... Det jeg synes morsomt, da, det at jeg blir ofte beskyldt for å være sånn middelklasse som graver rundt i sin egen navlelo. Ja. Eller det ikke jeg som har blitt beskyldt for det, men det noen andre, og så har jeg brukt det i boka. Ja. Ikke sant? Fordi det det der, og hun skriver om disse små, vad heter det, disse små liksom nupperelle problemene, ja. Disse bittesmå problemene i middelklassen. Men jeg gjør jo ikke det. Jeg skriver om, jeg synes at skilsmisse og utroskap og alt, og alle mulige, og ensomhet og manglende kontakt i familie og sånt, ganske alvorlige ting. Mm. Og det jo noe som eksisterer i alle mulige klasser, både overklasse og middelklassen og arbeiderklassen og NAV-klassen og hos innvandrere og overalt, liksom. Mm. Så jeg, og pluss at de som liksom bruker middelklassen som skjellsord på meg, uten unntak selv fra middelklassen. Ja. Du skriver om virkelig de store eksistensielle spørsmålene, og det å være menneske, mener jeg. Og, så, ja, ja. Og tilbake til nettopp dette hasidiske, så tenker jeg at du har jo helt rett. Det jo kjempevanskelig å være menneske og få dette til å gå rundt. Det går jo til slutt ganske bra med Knut, vil jeg si, da, i boken din, uten å skulle avsløre noe der. Men det er jo ikke lett, og vi som sagt ikke her for å ha det morsomt. Men du, apropos innvandrere, som du akkurat nevnte, så synes jo jeg du gjør noe utrolig morsomt som, herregud, det høres ut som jeg bare sitter der og fjesker for deg, for jeg synes dette så gøy, men det var jo veldig gøy å lese. Bare fjeske meg, du. Jeg synes det fint, ja. Men jeg synes det var veldig gøy å lese om dette vennskapet mellom Knut og Frank, som hans homofile designernabo, som da har et forhold til en skaphomse, med pakistansk bakgrunn, gift med tre barn og fastlege. Ja. Der kommer jo hun Elin, ja. Var det ikke den het? Hun kommer jo litt tilbake i denne da. M. Han altså, det også interessant, for han har jo ikke et helt navn. Det vel kanskje fordi, skal du på en måte beskytte han i romanen? Mm. Ja, ja. Han heter bare M på alle måter også der. Ja. Fordi det så superhemmelig dette forholdet. Ikke sant. Men, og jeg tenker at han da heter han sikkert Mohammed eller noe sånt da. Ja, ja. han eldste sønn, ikke sant? Ja, og da heter de Mohammed, eller? Ja, jeg tror det noe sånt. At en eller annen må hete det, og da må de, hvis de får en gutt, så må de fortsette å kalle han Mohammed, i tilfelle de ikke får flere gutter. Vet du hva, det visste jeg ikke. Og så tenker jeg med en gang jeg sier det, for da sa jeg, da kaller de dem Mohammed, så tenker jeg, nå går jeg en sånn kjempebrøler, fordi det jo ikke bra å si de, fordi vi jo alle del av et felles vi, og vi må være politisk korrekte. Men det ikke du så redd for. Nei, vet du hva? Det synes jeg skaper mer avstand. Fordi de som mest rasistiske nå, det jo innvandrerne. Vi hvite tør ikke å være det lenger, fordi vi så redde for å få bank av våre egne. Fordi vi altså jeg ikke så veldig redd for det lenger, fordi at jeg synes at det ordet rasisme henger veldig lavt nå. En veldig, veldig lav terskel for å kalle noen rasist. Så det ordet på en måte har mistet helt sitt innhold da, for meg, og egentlig generelt også. Mm. Men da jeg gjorde research på full spredning, så hadde jeg tenkt det har jeg sagt flere ganger, men jeg kan si det nå også. Jeg hadde jo tenkt at Elin skulle egentlig være en homofil norsk-pakistansk mann.
fordi jeg ville fjerne meg fra meg selv. Jeg ville skrive om noe helt annet enn meg selv. Ja. Men jeg fikk ikke det til. Og jeg prøvde ikke så hardt heller, det må jeg bare si til mitt eget forsvar. Men, så det var selvopplevd at han, Knut skriver jo om M, ikke sant? Ja. Men Knut gjør et mer alvorlig forsøk enn meg, og han har også litt bedre forutsetning i og med at han mann, så da det litt grann, da har du kommet litt lengre. Mm. Men jeg tror det altså for meg var det vanskelig å skildre en homofil person. Mm. Ikke sant? Det var vanskelig. Jeg tror jeg ville greid hvis jeg hadde prøvd litt mer, men jeg var ikke nok investert i det. Men da hadde jeg masse research fra dette her, for jeg hadde snakket med norsk-pakistanere, ikke sant? Som jeg fant på sånne litt kjente, ja. Som har en fot i begge leir, ikke sant? Jeg ser du takker noen lengst bak, og da tenkte jeg at det dem, der skjønner jeg hvor det kommer fra. Det dem, og så noen andre som kanskje ikke ville være med på takklista, så vidt jeg husker. Mm. Men i hvert fall så... og da forteller jo de meg at liksom det verste... Og jeg har jo også lest Abid Raya, ikke sant? Som sine bøker... Og der står det jo svart på hvitt at det verste er for en pakistaner å gifte seg med en svart person, ikke sant? Det neste verste er å gifte seg med en sånn som oss. Og selvfølgelig, du jo sikkert enda verre enn meg til og med, siden du jøde, ikke sant? For de jo helt åpne med antisemitismen sin. Ja. Ikke sånn i det offentlige Norge, for det skjønner de at det ikke går, men det også helt hemmingsløst i muslimske miljøer, antisemitismen, ikke sant? Ja, den helt grusom. Som kommet på en måte importert til Europa nå via den muslimske innvandringen. Mm. Og det synes jeg veldig, veldig tragisk. Mm. Og det I Frankrike jo et kjempeproblem. Ja, og de flytter jo til Israel, ikke sant? Sånn at de muslimene som hater de jødene, de burde egentlig roe ned det hatet, fordi de hater jo også Israel selvfølgelig, og det gjorde de jo lenge før Israel ble en stat. Mm. Muslimer har jo hatet jøder i mange, mange århundrer. De har dem jo som en sånn arvefiende, ikke sant? Og lenge før Israel kom til. Mm. Og det synes jeg veldig sånn underkommunisert da, i nå for tiden. Mm. Så det mulig å klippe vekk dette, altså, men... det interessant det du sier, og du har rett, og så finnes det selvfølgelig også deler av historien hvor altså, disse Mestrahim, som de midtøstenjødene heter, har jo også hatt lange, gode perioder i Midtøsten, men hvis du tar en by som Bagdad i Irak i dag, så finnes det jo ikke en jøde igjen, fordi alle sammen ble kastet ut på 50-tallet. Ja, og i Iran er det heller ikke noe særlig mange jøder igjen. De jo helt renska ut. Ja, ja, og jeg tror vel i Kabul i Afghanistan finnes det en, som det har vært skrevet om artikkel til og med i Aftenposten, sånn at det klart at etter opprettelsen av staten Israel, så blir jo jødene, de må forsvinne fra både Nordafrika og hele Midtøstenområdet. Da var det en fyr som tok på seg kippa, som sånn altså jødekalott, og gikk rundt i Malmøs gater og ble spyttet etter, eller vent da, jeg tror det var på Nørrebro i København, men det liksom Malmø-Nørrebro, på Nørrebro bor det også veldig mange muslimske innvandrere, ikke sant? Mm. Han ble ropt etter, spyttet på, ordentligt trakassert, ikke sant? Helt åpent trakassert altså, ikke sant? Så jeg kjenner til et tilfelle. Og det veldig mange jøder i Malmø har jo valgt å forlate Malmø fordi det så mye antisemitisme i en veldig veldig stor muslimsk befolkning der. Dette jo så fælt. Dette så tragisk. Altså i Europa etter andre verdenskrig skal dette skje? Skal vi godta dette her liksom? Mm. Dette synes jeg så hårreisende. Men du vet, jeg har jo hatt sånne opplevelser, fordi at jeg har jo reist mye rundt med den kulturelle skolesekken og vist filmen med Ninas barn og snakket om holocaust og så videre. Og også i Oslo Øst, og vært i skoleklasser hvor det har vært ikke en etnisk norsk elev. Mm. Og hvor mangfold for seg fra mange steder, og også opplevd at en elev kommer bort til meg og sier sånn, du forfatteren, du jøde eller? Og så har jeg svart at ja, det jeg. Og så sier da eleven veldig sånn tydelig og litt sånn breialt at du skal bare vite, jeg liker ikke jøder. Og da må jeg si, ja, det var leit å høre. Det helt vilt. Men så, når jeg har holdt foredraget mitt, så har jeg opplevd at den samme personen kommer tilbake etterpå og sier, du forfatteren, bare si at, sorry, ass, du jævlig bra, liksom. Du er, jeg liker det likevel. Men det har også da, etter at jeg har sagt til klassen, at i denne klassen her, hvis dere alle hvis hadde eksistert under 2. verdenskrig, så det faktisk bare ett menneske som hadde overlevd gasskammeret, og det læreren. Mm. Fordi alle dere hadde gått i samme kategori som jødene hvis Hitler hadde vært til stede. Ja, ja. Og du vet, da ser jeg at de blir litt sånn bleke. Og da var det at jeg opplevde at den ene eleven kom bort til meg etterpå og sa, jeg visste ikke, jeg beklager, sorry. Og det var jo men det greit nok, men jeg synes likevel, så må jeg bare si at jeg synes det hårreisende, at han eller hun eller hva det var, kommer bort til deg og sier uten blygsel,
jeg liker ikke jøder. Ja. Altså føler at han kan gjøre det. Ja. Han altså, har lært det hjemme. Ja, men ikke sant? Det jo det som så fælt. Mm. Du kan jo ikke gå rundt i alle Europas skoleklasser med denne filmen og få dem på en måte omvendt da, til å skjønne hva det handler om, ikke sant? Nei. Så jeg synes det ganske ille at han kommer og føler seg I sin rett til dig en voksen person, så kan han si til dig uten redsel for represalier, kan han si at han ikke liker din sort. Mm. Altså, det helt hårreisende. Ja, ja. Hvis det med forestille deg, nå må jeg bare forestille deg omvendt. Jeg pleier å forestille meg omvendt situasjoner, ikke sant? Ja. Forestille deg at du har en sønn som hvit eller noe sånt, eller altså norsk, etnisk norsk da, ikke sant? Som går bort og sier til en svart person, jeg liker ikke negra. Mm. Jeg liker ikke svartinger. Jeg liker ikke afrikanere. Jeg liker ikke kinesere. Ikke sant? Mm. Det nok noen som gjør det også, da. Nei, vet du hva? Vet du hva? Det tror jeg faktisk ikke det nå. I dag, i Norge, altså, hvis du er, kanskje hvis du, ja, hvis du I et sånt veldig lukket samfunn, mm. så kanskje de gjør det, for da vet de at de blant sine egne, og de får ikke noen represalier og sånne ting. Mm. Men jeg synes at det der et eksempel på akkurat det jeg synes altså vi burde egentlig reagere mye mer på. Fordi at hvorfor skal det være sånn at det skal kunne gå an, ikke sant? Hvorfor det sånn at mm. han ikke føler noe redsel I forbindelse med dette her? Mm. Men at han går bort til deg og sier dette, som ganske hårreisende å gjøre. Ja, men jeg selvfølgelig enig med deg I det, og jeg tenker at det jo derfor vi holder på, da. Vi driver med sånn evig arbeid med å forebygge og så videre. Men jeg tror nok at ikke sant, vi har jo en del saker som til og med kommer så langt som opp I rettsvesenet, fordi folk driver med hatprat og så videre. Og det jo, jeg opplever at det et problem. Og vi har jo nynazistiske bevegelser som jo gir klart uttrykk for hva de mener. Så ja, men dette et stort og... Ja, kanskje du kan skrive en humoristisk... roman om dette. Ja, men jeg vet ikke om jeg greier å skrive humoristisk om dette, for jeg blir så sinnet, ikke sant? Ja, ja. Så jeg blir jeg så rasende. Jeg ser du blir veldig, ja. Jeg jo glad for at du ditt engasjement I det. Men ja. I alle fall så har du skrevet en fantastisk morsom relasjon. For det veldig sjelden jeg har lest om en heterovit mann som har et nært forhold til sin homofile nabo. Det jo litt sånn at de har ikke så mange andre, de har hverandre. Så de finner vel hverandre litt I mangel av noe annet, kanskje. I hvert fall Knut. Ja. Men jeg synes sånne vennskap synes jeg så fine da. Sånne veldig hverdagslige vennskap, hvor det ikke noe pretensjoner. Mm. Hvor de bare går rett inn hos hverandre, og så sier kanskje den ene, jeg hadde flere scener som jeg strøk da, hvor gå vekk, jeg har ikke tid, jeg orker ikke snakke med deg nå. Det noe sånn veldig sånn fint over det da, fordi jeg bodde sammen med broren min I 14 år og hans familie I liksom en tomannsbolig som nå bor vi også fortsatt der, men noen andre bor I første etasjen. Og da gikk jo vi ut og inn hos hverandre, og det var liksom den der veldig hverdagslige, ikke sant, neppo-greia. Jeg har jo hatt hjemmekontor siden 1994, så jeg opplever ikke så mye sånn kollega-forhold, ikke sant? Hvis jeg har vært ute noe sted, så har det vært veldig sånn korte liksom deltidsjobber og sånn. Mm. Altså, jeg synes bare det var så fint å ha et sånt vennskap da, hvor man liksom var litt sånn neppa, ikke sant? Akkurat som søsken på en måte. Ja, og det har jo de, og så det bare veldig, veldig gøy med dette hemmelige forholdet til denne pakistaneren, som jo da også dukker opp I Lillehammer da. Ja. Jeg måtte bruke researchen ut fra full spredning. Ja, ikke sant? Så det synes det var så mye interessant. Men det sånn at du også litt opptatt av underdogs? Altså, fordi det jeg sa innledningsvis var jo dette med at du forsvarer karakteren din, ikke sant? Og skuespillere, spesielt sånn method acting og sånn, de jobber jo hele tiden veldig bevisst utifra at selv om personen du skal gestalte, som du skal spille, en voldtektsforbryter eller morder eller rasist eller hva det måtte være, så har du alltid en forklaring da. Ikke sant? Mm. Det finnes en grunn. Du slår jo kona di fordi kona di ikke snill mot deg, eller fordi hun utro eller et eller annet sånt nå. Ja. Og jeg opplever at du I veldig stor grad, du forsvarer jo Knut og karakterene dine hele veien gjennom. Ja, jeg gjør kanskje gjør det. Jo, altså, jeg tenker egentlig ikke at jeg skal gjøre det, men det blir jo kanskje, jeg identifiserer meg jo veldig med dem, ikke sant? Så da, kanskje da blir det automatisk sånn da. Alle opplever seg jo på en måte som sånn
kanske helter eller eller offer I eget liv eller sånt, ikke sant? At mm-hmm. at hvis bare ikke sånn så ville ikke det og det skjedd og Men også tenker jeg også at du god på å skape motstand og hindring for karakterene da, som jo skaper mye dramatikk. Altså for eksempel så nevner du jo når Knut kommer til Lillehammer så ikke rommet ledig. Og så skjer det ytterligere noe ting, og så ender du til slutt med at han til og med gir fra seg dette her I rommet, da. Men du gir han jo veldig mye motstand hele veien. Ja. Og det også sånn dramaturgisk fiffig konstruert, tenker jeg. Ja, for vi må jo ha det. Vi må være motstand. Jeg har jo skrevet flere bøker der hvor det det jo bare det som gjelder, tenker jeg. Ikke sant? Man har jo... Jag husker då vi drev och leide filmer nede på Majorstua på Video Nova eller vad det för något för liksom allt detta blev digitaliserat då. Så jag på baksidan och då var det alltid sån på baksidan av filmerna så stod vi och läste, ikkär sant? Och så var det sån hon miste kärsten jobben och fick kreft samma dag. Då leide jag alltid den filmen för ja väl liksom hur vem är du nu? Ikkär sant? Vem är du nu? Och där därför jag har läst många såna skildringar från Auschwitz och sån också för vem är du när allt blir borta då? Ikkär sant? Vem vad är det som är igen då? Och det är ju det är inte säkert det kan fortelle dig så mycket om vardagslivet här och nu, ikke sant? Hvem Nei, men det man eventuellt är då karaktären, hur den möter karaktären motstånd och hindring. Ja. Och din karaktär är ju och då blir man ju väldigt glad I han då när han faktiskt är villig till att offra sig för detta homofile paret och sover på kyrkogården. Ja. Han får betalt då. ja. Han är väldigt förnöjd för han får 5000 kronor. 10000 faktiskt. Hit jag det får han till och med. För Frank har ganska god ro, han är ju alene och ja. Ja, han får 5 för att vara till stede på detta här litteraturfestivalet plus 10 så det blir ju 15 Ja ja och så och Knut är ju väldigt intresserad av pengar för han har ganska lite pengar. Ja. Så och han är ute efter att hålla sig undan plejehem, ikk sant? Ja. Och har man lite pengar så blir man ju upptatt av det lille det man inte har. Ja. På ett tidspunkt så sitter Knut på en sån ölbule en morgon där för han ska möta sin store antagonist. Ja. Och så möter han en sån rocke motorcykelgäng och de har massa tatueringar och det är otroligt morsamt. Jag måste nästan läsa bitte lite grann från boken. Han sitter ju där inne I den ölbaren och så skriver du innerst inne menar Knut för att både disse männen och kvinnorna har tatueringar. Mm. Innerst inne menar Knut att tatueringar passar bäst på män som ju ofta är så stygge fra för för han syns att tatueringar är väldigt stygt. När kvinnor tatuerar sig minner det bara om försöppling och härverk. väldigt väldigt gøy. Jag är ju också jag har sagt til datteren min at hvis du får tatovering så blir du arveløs. Men for meg det jo en helt annen grunn, for jeg pleier å si at tatovering det var sånn som de drev med I Auschwitz. Ja, ikke sant. Og dine karakterer, de, blant annet en mann der, han har armen full av nummer, og da mener du at det fordi at han skal huske fødselsdatoen til ungene sine. Ja, men det jo fordi denne mannen jo, dette jo selvopplevd, holdt jeg på å si. Jeg var på en restaurant en gang, og der satt en fyr som så ut som, altså, unnskyld uttrykket, men han så ut som en koneplager. Mm. For det noen menn som bare ser så sinna ut, og sånn rødsprengte, og du får følelsen at at hvis du sier noe til dem, så sier de, ja, så kommer de med et eller annet sånn uhøflig, eller altså noe aggressivt da, at jeg har sånn aggressiv grunntone, ikke sant? Og så satt han der med to sånne litt trøtte tenåringsbarn, som så ut som de ville være alle mulige andre steder, og så hadde han en sånn ekstremt ung kone, og et sånt nytt, bittelite barn, og han satt der med, og så glodde sånn olmt rundt seg, og hadde masse sånne tatueringer, og så ut som sånn, bad news alltså unnskyld mig men jag tänker nog gånger att vi ser när jag blir statsminister ska jag bara se på folk och så ska jag bura dem in för jag vet vem som är kriminella exakt och du är ingen anelse fördomsfull nej då jag bara jag går på jag säger det till mannen min de två där de ska rätt in när jag blir statsminister för det är måten de går på Ikke sant? Du vet jo at jeg har rett. De går som om de skal si jeg gir faen I absolutt alt. Ikke sant? Jeg bryr meg ikke. Talk to me, ikke sant? De ser ut som de ute etter bråk. Og det men det de interessante jo at, fordi mange av de jo helt klart snille som lam, men hvorfor vil de se ut som skurker? Det akkurat det, og da tenker jeg, men da åker du inn bare fordi du ser ut som en skurk, og da må du lære deg å ikke gjøre det. Ja. Ikke sant? Ikke gå med buksa på knærne og svære gullkjeder og lue bak frem eller hva det de driver. Men hvorfor synes de det så tøft når de egentlig er snille? Fordi de fra forstaden og middelklasse, så vil de være kule og tøffe og sånn. Akkurat som I kulturlivet så driver også folk å skjelle ut middelklassen og alle de som oppfører seg og betaler skatt og sånn. Fordi de vil være gærne og helt på kanten og sånn. Ja. Mens de som
liksom dyrker dette her. De bor ofte i store hus og har gift med samme person og har barn med den personen og alt der helt I orden, men de drømmer om å være gærne og helt sprø. Men det ikke bare det at de at det deres gjeng og det den gjengen de har og de tør ikke å bryte med gjengen. Altså tenker du på de ungdommene nå? Nei, nå tenker jeg egentlig bare på at jeg tenker at vi mennesker så utrolig avhengige av å tilhøre en gruppe. Og at hvis du først har havnet da, I en sånn gruppe som ser sånn ut, så tør man kanskje ikke noe annet enn å bare fortsette med å se ut som en gangster. Men da vel noen I den gruppen gangstere da? Eller det tenker du at dette... Fordi jeg ser for meg at det en mote å se ut som gangster. Mm. Det det I veldig mange av vestens forsteder. Mm. Altså I den vestlige verden, da, eller i landene. Så det moderne, og du bor kanskje I forstaden, og du har foreldre som betaler skatt og gjør alt det riktige, og jobber og gift og alt det der. Og så kjeder du deg I dette her, og så lengter du etter galskap og rap og kriminalitet og sånn, og så kler du deg på den måten, ikke sant? Og så burde du kanskje stoppet av politiet til og med. Mm. Og kanskje fordi du har en hudfarge som den som gjorde noe gærent hadde, enten det hvit eller gul eller grønn eller lilla, ikke sant? Mm. Men du har en skikkelse først og fremst som ser kriminell ut, ikke sant? Mm. Og da tenker jeg, når jeg blir statsminister, så skal alle de inn på glattcelle. For da skal de lære seg at det konsekvensene ved å se ut som en kriminell person. Ja. Altså, de rappartistene jo kriminelle. De markedsfører jo kriminalitet. Ikke sant? De lever jo I vold. Ja. Og så, det ingen countryartister som blir plaffende, liksom. Men det nei, altså, men det klart at det jo også en del kvinner som synes det stas å se ut som horer. Ja, ja. Det jo litt samme greiene. Ja. Ikke sant? Det har jeg aldri helt skjønt. Det der, og til og med det kan være velstående vestkantfruer som får disse her gigantiske leppene og Uff, ja. Ser jo ikke bra ut. Men jeg må innrømme en ting, at I gamle dager når det var karneval I Oslo, det var riktig gamle dager, 1983 eller noe sånt, så kledde jeg meg alltid ut som hore. Det veldig fælt, men da var jeg ung og dum da. Men jeg kledde meg ut som hore, ikke sant? Og alle skjønte at dette var utkledning, for jeg hadde sånn nettingstrømper. Det var sånn Paris-Pigalle-aktig hore da. Så det var litt mer sånn classy, vil jeg si. Ja. Litt sånn revy-hore. Eller litt mer historisk, kanskje? Historisk, ja. Ikke sant? Sånn hore, ikke sant? Eller prostituert gledespike. Gledespike, ikke sant? Ja. Kan-kan-pike, sånn, ja. Men de folka som du snakker om nå, som de der nye, de som opererer seg og putter inn ting I leppene og sånn, det jeg synes så utrolig fascinerende med det. Det og det har jeg til og med skrevet et eller annet sted. Jeg tror det var I full spredning, tror jeg det var. Mm. Hvor altså de unge kvinnene, de som I Paradise Beach, eller hva det for noe, de der programmene, ikke sant? De jævlige programmene. Sånn reality. Ja. De folka der, det jo mer fake, jo bedre. De jo stolte av det, ikke sant? Men det som blir følgende, jo at det nydelige jenter på 23 år, som plutselig ser ut som sånne herjede gamle fugleskremsler på 50, som prøver å se ut som de 23. Ja, ja. Ikke det fantastisk? Det totalt forvirrende. Jeg husker jeg hadde en idé på et tidspunkt, og det for en del år siden nå, når vi fremdeles ikke var så vant til mobiltelefon, men jeg tenkte at du kunne ikke vite forskjell på en tomsing og en businessmann. Ja, fordi alle går og snakker med seg selv. Ja, alle psykotiske. Ja, ikke sant? Og du vet ikke hvem som en rik vestkantfru og hvem som en hore. Ja. For de ser helt makne ut. Så vær så god, bli gæren. Ja. Uffa meg. Skal vi se, hvor var vi nå da? Jo, vi snakket jo om dette her med disse tatueringene. Jeg har bare sagt til datteren min at jeg har skapt deg. Du mitt kunstverk. Jeg har opphavsrett på deg, og du går ikke og forsøpler mitt verk. Du, da må jeg bare si en annen ting. Fordi tilfellet døtteren min hører på dette her. Min eldste datter har tatuert seg. Med veldig fine tatueringer. Det vil jeg bare si. Sånn at det liksom, det går an at det fint med tatueringer også. Så du har litt slack her. Altså, jeg har litt slack, faktisk. Fordi at det veldig viktig for meg å si. Men når det sagt, så synes jeg jo at det har gått litt inflasjon I tatueringer nå, da, for å si det mildt. Ikke sant? Ja. Ja da. Og jeg kjenner mennesker som jeg veldig, veldig glad I, som har tatueringer. Ja. Men jeg glad I dem ikke på grunn av tatueringene. Da. Nei, på tross av tatueringene. Ja. Ja. Men du, apropos horer, kort fortalt så har jo Knut da blitt utsatt for denne forfatterinnen som skriver virkelighetsromaner, som på et tidspunkt på en fest satt seg på fanget hans og nærmest jukka på beina hans. og var veldig, veldig utfordrende. Og I det øyeblikket han legger en hånd på hennes rumpe, så blir hun da trakassert av han, mener hun. Og det dette hun da skriver om, ikke sant? Ja. Og så det et sted, en passiar, eller hva man skal kalle det I boken, hvor du nevner Gabriel Garcia Marquez sin titel 100 triste horer. Ja, alle mine triste horer. Det den heter? 100 års ensomhet. Du blander seg med to titler.
why not? Ja, ja, ja. Ja. Men och jag har alltid tänkt nettop på den titeln, tänkt kan man ha en sån titel, men det kan man tydligen I alla fall hvis du är Gabriel Garcia Marquez. Mm. Och så är det då en scen I den boken som Knut blir väldigt väldigt upprörd över, nämligen där jag vet inte om det där är huvudpersonen I boken som är det där och är det en slags är det Marquez själv? Kanskje ikke. Det tror jeg ikke, for han 90 da, og jeg tror ikke Marquez var så gammel da han skrev denne boka her. Han en skikkelig gamling. Han voldtar sin meksikanske hushjelp, urbefolkningshushjelp. Han voldtar urbefolkningen analt. Ja da. Og det helt greit. Ja, fordi, men det å klappe en dame på rumpa, det ikke greit. Jo, men det der illustrerer jo min frustrasjon over nåtiden da. For jeg synes at det ikke noe, det ikke noe sammenheng I noe, liksom. Altså, du kan ha en situasjon som du fortalte om nå med en elev som kommer bort til deg og sier at han ikke liker jøder, selv om han vet at du jøde. Det to ting på en gang da. Og det aller verste når han sier at jeg ikke liker jøder, at han ikke da blir, at ikke det blir en skandale, at han føler seg sin fulle rett til å si det, og helt rolig og synes at det helt greit at han sier det til deg, for det skal du vite, liksom. Mm. Ikke sant? Det eksisterer samtidig med at en eller annen i en eller annen kø på et utested har sagt N-ordet. Mm. Ikke sant? Eller neger, da. Jeg synes man kan si det når man skal referere til det, ikke sant? Jeg ville aldri brukt det i tale for å beskrive noen, men det liksom noen som har sagt det en gang, og så mister de jobben, ikke sant? Mm. Ting eksisterer samtidig nå, som så groteske misforhold, ikke sant? Og jeg tenker sånn at hvis, ikke sant? Jeg synes at Gabriel Garcia Marquez kan skrive det der. Jeg veldig for ytringsfrihet, ganske sånn total ytringsfrihet, ikke sant? Men ikke løgner sånn, og holocaust-fornektelse og sånn. Det synes jeg ikke har ikke noe med ytringsfrihet å gjøre, ikke sant? Mm. Men han som gjør det vil selvfølgelig kalle det ytringsfrihet, men det er faktisk noe vi kan forfølge rettslig, mener jeg. Det som poenget mitt at det er, hvorfor eksisterer det, når ikke det lov, skjønner du? Sånn synes jeg det veldig mye av I samfunnet nå. Men betyr det at du ønsker deg en verden med mer orden, da? Egentlig, altså på en måte gjør jeg det, men på en annen måte ikke. Fordi at jeg jo ikke interessert I å sensurere Gabriel Garcia Marquez. Men jeg synes bare det veldig, veldig underlig. Når en sånn bok, og det ble for øvrig heller ikke fremstilt som en voldtekt, men det jo helt klart at det var det. Hun sto og bøyde seg fremover med noe sånt, og så tok han bare og løftet opp skjørtet og kjørte den inn, liksom, I rumpa på henne, ikke sant? Altså, det så grotesk at du kan ikke, og så det noe undertekst som liksom antyder at hun får orgasme, da, ikke sant? Og hun blir også forelsket igjen. Ja, ja, ja. Hun blir også forelsket igjen, ikke sant? Men der undertekst også at dette helt umulig, fordi hun jo fra ubefolkningen og sånn, da. Ja, og så det jo noe med at det komiske elementet I det tillegg, sånn som jeg fortolker I hvert fall, det jo at da denne radikale kultureliten I Norge leser jo dette og synes at det kjempefestlig, fordi det jo Marquez som kommer fra dette ville latinske Latinamerika. Ja, og da får du plutselig lov til alt mulig. Ja. Akkurat som han lille eleven som fikk lov til å si at han ikke likte jøder. Mm. Ikke sant? Det litt det samme. Mm. Altså, hvorfor får han lov? Og det jo ikke bare det at de synes det festlig, de synes det er sødme og det romantikk. Og det liksom ikke måte på, ikke sant? Mm. Og han gamlingen, han 90-åringen, han holder jo, dette jo for så vidt før han ble 90 da, at han holdt på med hun urbefolkningshushjelpen. Men han gir seg jo ikke med det. Han skal jo ha en jomfru til sin 90-årsdag, som han riktig nok ender opp med å ikke ligge med, men som en 14-åring som er foreldreløs og enansvar for masse yngre søsken og jobber på en fabrikk. Og hun blir bedøvet av horemadammen for at hun skal ligge og sove når han kommer, så hun ikke skal gjøre det motstand. Men dette altså, jo skrevet det jo så, en tid som var lenge før vi var redde for å bli krenket. Da. Det var fra 97, ikke sant? Ja. Og det jo helt riktig, ikke sant? Men jeg vil jo ikke sensurere disse bøkene. Nei. Absolutt ikke. Jeg vil at alt skal frem, ja. Jeg vil at Pippis far skal være negerkong og alt mulig. Ja. Jeg vil ikke at vi skal, jeg synes det helt motbydelig at vi driver og sensurerer disse tingene her. Men da, ikke sant, hvorfor ikke, hvorfor har vi det når vi ikke kan ha det? Ikke sant? Jeg vil kunne kle meg ut som hvilken rase jeg vil. Ikke sant? Når menn kan kle seg ut som kvinner, de kan velge å kle seg ut som en kvinne på mandag, men ikke på onsdag og sånn. Da vil jeg kle meg ut som en afrikaner, ikke sant? Men du har ikke noen sansen for dette her som det diskusjonen om kulturell appropriasjon og sånn da? Nei. Nei. Det har jeg absolutt ikke. Nei, for å avslutte med å si noe om dette, fordi det jeg tenker da, I forhold til kulturradikaler og sånn, så tenker jeg at hvis jeg hadde fortalt da, denne historien om gutten jeg holdt foredrag for, som sa jeg liker ikke jøder, til i en annen sammenheng,
som jo I og for seg også det miljøet jeg selv på mange måter tilhører, så ville de sett på meg litt sånn, så ville de tenkt høyt, men kanskje ikke våget å si det, så ville de tenkt at Nina, du må jo forstå at dette jo fordi Israel som de Det bare tull. Og det klart at det jo kanskje en mulig forklaring, men den reelle årsaken jo at han har lært det hjemme, og at det en antisemittisk kultur. Og dette folk som kommer fra India og Pakistan, ja. Ikke sant, så ligger en helt andre retningen av Israel. Mm. Altså de ligger langt unna, og det har han lært av sine foreldre, som har lært av sine foreldre igjen, lenge før Israel ble opprettet. Jeg tenker hele tiden at jeg ikke skal si det og det og det, og at jeg skal liksom roe ned og sånn, men jeg bare greier ikke å la være, for jeg synes det så mye som så hårreisende nå da. Men det har jeg skjønt, og det det som så gøy når jeg hørte det også I Drivkraft, du er så engasjert. Det jo det som gjør at jeg mener at du egentlig jødisk da. Og så hadde du en eller annen venn, skrev du til meg, som mente at nordmenn var mye mer jødiske I sin... Ja. Hva var det han sa da? The lost tribe of Israel. Ja, ikke sant? Ja. Fordi... Det en eller annen tolte stamme, eller en eller annen stamme som de mistet eller noe sånt, og det nordmennene da. Ja, og det hadde noe å gjøre med likt lynne I skyldfølelse og svartsyn og sånt. Ja. Det mye med på det. Så Norge egentlig lille Israel. Ja, vi sier det. Men ja, så du føler ikke at du politisk ukorrekt, eller det du vel kanskje? Men det kanskje helt greit, det lever du med? Jeg lever helt fint med det, for jeg for gammel til å liksom ikke si det jeg mener nå, altså. Mm. Og det det Men på... for gammel? Du er født ett år før meg. Ja, føler du at du begynner å bli gammel? Nei, ja, jeg gjør jo det, men det ikke noe galt med det, liksom. Det bare et faktum. Altså, jeg blir jo eldre. Og jeg tenker sånn, hvis ikke nå, når da? Og det også sånn jødisk, if not now, then when. Ja. Det sånn gammelt jødisk ordspråk, ikke det? Eller, jo, ja, det ikke sånn. Hvor jødisk det det kan godt hende det det. Jeg hørte det, skjønner du, for først så visste jeg om det ordspråket, og så var det noen som sa, ja, det jo et gammelt jødisk ordspråk, ikke sant? Mm. Hvis ikke nå, når da? Mm. Og det tenker jeg, ikke sant? Og så da får jeg bare være, så får bare folk kalle meg ting, da. De gjør det jo allerede, de kaller meg satiriker og middelklass og masse sånne ting, så de får bare fortsette å kalle meg ting. Men jeg tenker sånn, det så mye nå, det så veldig, veldig lav terskel på diverse ting, at jeg ikke noe redd lenger for å bli kalt det ene eller andre. Men du har jo aldri, så vidt jeg har fått med meg, havnet I sånne svære feider I media, hvor du må inn og forsvare deg og be om unnskyldning. Og har du krenket noen, liksom? Nei, jeg tror... Det stod, I Aftenposten så står det Nina Lykke krenker I vei på overskriften på anmeldelsen. Men jeg tenker at jeg forfatter, kanskje de ikke tar meg alvorlig, kanskje bare sånn liten klovn, som Dag Solstad sier jo så mye rart, og det jo ingen som tar han alvorlig heller. Han sier jo at han vil gjerne leve I sosialismen, men hvis Norge blir sosialistisk, vil han bli ambassadør til Danmark. Så han vil ikke være I Norge når det sosialistisk, han vil bare at alle skal være sosialister I Norge, og så skal han være et annet sted hvor han kan fortsatt spise hummer til middag og sånn. Ja. Altså, jeg klarer ikke helt å forklare hvorfor, men jeg har I den, altså jeg liker veldig godt bøkene hans, det jo ikke det, men jeg synes du står mye mer solid I det universet enn det han gjør. Jeg synes du har mer troverdighet som en som kan krenke og ja, akkurat. Ja, likevel... Ja, det jo antagelig fordi at han jo veldig erklært kommunist-sosialist på venstresiden. Ja. Han med liksom Øst-Tyskland, ikke Vest-Tyskland, ikke sant? Og det jo det korrekte på en måte I Norge I dag også. Jo, men også I kulturlivet da, ja. Ikke sant? Ja, kanskje. I kulturlivet så det jo, ikke sant, da kan du skrive på Facebook, jeg stemmer rødt. Mm. Jeg er jævla sosialist, for det var noen som sa jævla sosialist, og så begynte alle på Facebook kalle seg for jævla sosialist, ikke sant? Det var I hvert fall I mitt univers da. Mm. Jeg vet ikke, kanskje jeg har en spesiell gjeng med venner på Facebook, men jeg tror jeg har ganske mye forskjellige venner, ikke sant? Mm. Men hvis du skriver jeg stemmer rødt på Facebook, så det kredd. Mm. Hvis du skriver jeg stemmer FRP, ja. ja, kan du bare forestille deg. Jeg stemmer ikke hverken rødt eller FRP, bare så det sagt. Du jo også helt utrolig herlig politisk ukorrekt med disse to jentene med hijab, da, som også dukker opp på Lillehammer. Ja, ikke sant? Det jo hentet fra virkeligheten. Ja. Ja, men det jo ganske modig å skrive det I den tiden vi nå. Eneste jeg gjør å skrive det jeg ser. Jeg skriver det jeg ser. Det to, altså de sitter ikke på scenen I Lillehammer, men de ble intervjuet med to dagers mellomrom I hvert sitt blad eller avis, og begge to sa jeg går med hijab for å provosere nordmenn. Ikke sant? Mm. Mm. Og begge to blir løftet opp til stillinger som de aldri ville fått hvis de var etniske nordmenn, ikke sant? De er synlige minoriteter, og det gir enorm uttelling, ikke sant? På dette dette universet. Og det det liksom, det det heller ingen som på en måte omtaler, fordi at det jo, jeg vet ikke hva det men det I hvert fall ingen som gjør det.
og det en berøringsangst rundt det, og kanskje omtale at i stedet for at, for det også blitt det siste nå var at Brageprisen var for hvit eller ikke mangfoldig nok og sånn, alle la seg på knærne og logret og sånn selvfølgelig. Har du lagt merke til det, at det nesten bare, altså vil jeg si, ikke hvite i reklamer? Mm. På Obos, på alt jeg ser rundt meg. Ja, det et mangfold der også. Men det klart, ikke sant, enhver bedrift i dag, og vi for eksempel, altså NRK har jo en, alle store bedrifter har jo en målsetting om at det skal være så stor andel, ikke sant, både av kvinner og av funksjonsnedsatte ansatte og minoritetsbakgrunner. Ja, ja, og jeg jo helt for dette her. Jeg har to barn som kvart indiske, som ser halvt indiske ut. Jeg helt for representasjon, ikke sant, det har alltid vært. Veldig. Men nå det, og kanskje vi må gjennom en sånn hestekur, ikke sant? For at man skal føle seg, alle skal føle seg representert, og at det ikke skal være noe veldig stor sak om noen av en annen hudfarge, ikke sant? Det jo en god ting, men nå det helt påfallende, for at nå vil alle være så woke, ikke sant? At nå skal vi liksom bare, nå skal ikke hvite eksistere på reklame lenger, nå skal det bare være... Ja, og i hvert fall at vi har denne her tilbakevendende krenkelsesangsten da. Altså folk blir lett krenkt og vi veldig redde for å krenke noen. Ja, og det synes jeg rasistisk. Mm. Det ender opp med å bli rasistisk. Mm. Fordi da blir du berøringsangst, ikke sant? Hvis du får en dame med hijab på arbeidsplassen, så vil du kanskje nøle med å snakke med henne, for du så redd for å si noe galt, ikke sant? Eller en eller annen i rullestol, eller ikke sant? Et eller annet da. Men jeg har jo unge studenter, de sånn i begynnelsen av 20-årene oppover, og en del av dem veldig politisk bevisst på dette, og veldig woke. Og jeg tenker at jeg synes det ganske interessant å møte dem, og at jeg i og for seg har noe å lære av dem, og så lurer jeg på, det bare vi som blitt gamle som ikke ja, altså har de skjønt noe annet som vi ikke har skjønt? Jeg lurer også på det, men samtidig så tenker jeg at det noe også mistenkelig med at de unge skal lære oss. For det også noe, altså hvorfor skal alltid de unge lære oss ting? Det noe forholdsvis nytt i verdenshistorien, ikke sant? At de unge skal lære oss ting. Jeg fikk aldri beskjed om at jeg skulle lære mine altså de som var eldre enn meg ting da, at de hadde noe å lære av meg liksom. Mm. Det, jeg tror dette kom, det begynte på 60-tallet med den revolusjonen der. Altså den, ungdomskultur var jo noe som kom etter krigen. Ja, ikke sant? Og så har det på en måte bare utviklet seg, og så har det fått veldig drahjelp av det digitale, hvor vi innvandrere i det digitale, mens ungdommene mye mer innbyggere i det, ikke sant? Mm. Mm. Og du har jo den der at du må gå og hjelpe bestemor med bank-ID, ikke sant? Og det jo... Vi jo ganske sånn digitale, altså vi kunnskap, hva heter det? Vi kompetente ja. I det digitale, ikke sant? Men de som bare faren min jo ikke det, ikke sant? Han 81. Mm. Og jeg jo ikke det i forhold til sosiale medier, men jeg har heller ikke satt meg så mye inn i det, fordi jeg blir liksom sjøsyk av det, ikke sant? Av alle disse her Snapchat og TikTok og sånn. Jeg vil egentlig ha minst mulig av det. Vi blir litt lei, vi går litt lei av det. Ja, vi går litt lei av det. Vi ikke så innsausa i det, ikke sant? Og nei, da blir det... Men for dem det kanskje realiteten. Ja. Men hva har det med dette woke å gjøre? Hvorfor jo, men da blir det sånn automatisk at jeg tror det har forsterket det ungdomsrevolusjonsgreiene. At det har, pluss at nå skal, de på en måte, de markerer avstand til oss ved å ha for eksempel veldig flytende kjønnsidentiteter og sånne ting som vi har vanskeligheter med å forstå. Mm. Og jeg tenker at det kan godt hende at vi i ferd med, eller at vi bare gamle, ikke sant? Og det derfor jeg tenker at ja, men da vi det, ikke sant? Skal vi da, jeg synes det også et slags svikt. Men Nina, det jo interessant, tenker jeg også, for et år siden, hvis jeg da satt på trikken og møtte en pen, ung, høy mann, som var veldig maskulin, men med perlekjede og sånne øredobber som henger. Ikke ring i øret, sånn som gutta hadde på 80-tallet da vi var unge, men de har sånne bestemors øredobber. Og perlekjede. Ja, ja. Altså du vet, da for et år siden så tenkte jeg liksom bare, dette helt koko. Mm. Men nå har jeg begynt å vende meg til det. Og så har jeg innsett at dette en eller annen fashion-greie. Så ja, det perlekjede har jeg, så jeg faktisk på Lillehammer nå sist. Ja. At det var en fyr som satt med perlekjede. En som var mann på alle mulige måter, men hadde perlekjede. Ja, det inn. Men jeg synes ikke det altså jeg blir ikke noe
opprørt av det. Nei, det bare et eksempel på at ting pantarei, alt flyter, ja, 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 og vi, ja, vi henger absolutt. Ikke helt med da. Nei, men ikke sant, det kan godt hende at det sånn, men jeg tenker også at, at noen må jo dra litt I bremsen også. Fordi at, jo, men jeg tenker, hvis en 12-åring eller, sier at, at vedkommende et annet kjønn, ikke sant? Hvorfor skal vi ta det for god fisk når vi ikke tar andre ting den 12-åringen sier for god fisk? Da, ja, ja. Da kommer det politisk korrekt inn, ikke sant? Mm. Da kommer det politiske korrekte rett inn I familien, hvor plutselig så skal denne 12-åringen være alles sjef, og skal den 12-åringen skal bestemme noe veldig, veldig avgjørende om seg selv, ikke sant? Og det, da synes jeg på en måte det et svik å bare la det passere. Mm. Mens hvis den 12-åringen vil begynne å røyke, eller ikke at det en sammenlignbart, men at den 12-åringen vil for eksempel... Altså, har du egentlig den evnen til å avgjøre så... Altså, hvis en 12-åring vil ha en tatovering, da, ikke sant? I ditt tilfelle, det vil du også reagere da, med å gjøre han arveløs, ikke sant? Men så ville du godtatt at han ville bli jente, da. Jeg så enig, så enig. Kanskje du må klippe litt I dette her? Kanskje jeg må klippe litt. Nå skal vi liste oss ut av denne podden. Ja. Tusen takk, Nina. Jo, det var kjempegøy. Kommer det snart en ny bok, eller? Nei, det blir det en stund til. Altså. Det blir 3 år til. Åh, tar det så lang tid? Ja, for det tar 3 år for hver bok. Ja. Det må renne nytt vann inn I brønnen. Hvor mange solgte du av full spredning? Nå det oppe I 97.000. Åh, oh, fy faen. Ja. Og hvor mye har du solgt av denne nå så langt da? Vet jeg ikke. Vet du ikke? Nei, for det har, den kom ut 14. oktober. Så det ja, jo... Men det har sikkert gått et opplag eller to allerede minst, tror du ikke? Det har jeg ikke hørt noe, men jeg kan ringe og spørre. Jeg litt redd for å spørre, for jeg vil liksom, hvis det ikke har gått så bra, så vil jeg ikke vite det. Okay. Men jeg tror det, jeg har følelse at det har gått ganske bra, altså. Men jeg vet ikke. Jeg tror det går veldig bra. Men det betyr at du kan faktisk leve av dette her, da. Ja, nå har jeg jo levd av å skrive siden 2017. Ja. Det kult. Helt utrolig. Ja. Jeg trodde aldri jeg skulle greie. Kjempegøy. Du skal ikke være med å skrive tv-serie, da? Du, jeg har faktisk tenkt på det. Jeg har tenkt på det, å skrive tv-serie. Men du god på dialog. Ja, vet du, det dialog. Jeg faktisk. Og det kan jeg si at det jeg, fordi jeg har så mange stemmer I hodet. Så jeg bare begynner å snakke med, la dem snakke med hverandre. Og da skal jeg ikke si det jeg sa en gang, at du litt schizofren, for da fikk jeg en dame på nakken som ble litt sinnet på meg, fordi det var krenkende. Nei, nå må vi begynne igjen, jeg, en time vi ble veldig gode venner, hun og jeg, altså, for jeg la meg langflatt og ba om unnskyldning. Jeg tror ikke jeg vet ikke om jeg orker å be om unnskyldning, hvis noen blir sinnet, så får de bare bli det da. Bli sinnet da, ja, men bli krenket. Det interessant, Nina, fordi at de blir jo sinnet på sånne som meg, kanskje det fordi jeg gjør det da. Men hvorfor blir de ikke sinnet på deg? Du mye, mye verre enn meg. Jeg mye, mye verre enn deg. Det fordi at jeg håpløs, mens du fremdeles, folk har fremdeles håp til deg. Mens jeg beyond, liksom. Jeg ikke beyond redning. Det ingen som... Jeg sitter også og kjefter og galer og skriker, og derfor tør kanskje ikke folk å... For de tror at jeg slår dem ned, eller sånn, kanskje. Ja, nettopp. Og det kommer jeg til å gjøre også. Ja, men det en veldig god forklaring. Det neste stasjon at jeg begynner å slå folk, ikke sant? Så for meg det fremdeles håp. Jeg liksom, de ja, tenker ja. At hun har fremdeles tiltro til. Ja, du fremdeles en av de på en måte stoler på, eller vil velge I et politisk valg, eller et eller annet sånt. Ja, det skal vi snart få gjort noe med. Ja. Kan du ikke bare ta et lite vers da, av en sånn PLO-sang? Det derfor vi må ha en Palestina-komitee som kan avlive mytan. Og gi oss rett beskjed, for det var selvfølgelig på nordlending de sang da. Takk for at du lytter til AKV Jødepodden. Om du liker denne podcasten, kan du trykke abonner I din foretrukne spiller. Da vil du motta beskjed om når neste episode blir publisert. Dersom du har spørsmål til AKV Jødepodden, eller vil bidra med innspill og ideer, send gjerne en mail til post@jodepodden.no. Akk Oy Vey Jødepodden støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hører komponert og arrangert av Jens Wendelboe.